Jeg har jo to elefanter I rommet faktisk, fordi når vi boket deg hit, så sa du at det kjempebra, for jeg har en beef med Sofie Elise. Yes. Vet du hva, jeg kan ikke hjem, sant? Jeg vil lise meg, jeg kan på, hva var det, stories på Instagram. Nei, min datter sa, du, Sofie Elise snakket om deg på God Kveld Norge. I was like, oh, ja. Så jeg går inn, jeg så spent, sant? Og så sitter hun der, oh, Harmon, han så sexy, han så beautiful, but not no way wrong. Jeg har jo brukt hele klippet på å snakke om at jeg synes han litt kjekk han Så Herman så kjekt ja. Ikke Norway Rob, men Herman ganske Ja, ok Det var noe sånn Sofie Lisa, det var kanskje ikke nyaktig det Men det var noe sånn Ja, har du sitt forsvar? Nei, altså, det var vel det som skjedde Eller det var det jeg sa Hva synes du nå da, Migrator? Ja, det ser veldig bra ut Det skal jo sies at i uke 2-3 Når det virkelig begynte å vise seg At han farget hår hele tiden Så det vel sånn 10-15 nyanser I håret sitt Så det så ikke så bra ut Men det så veldig bra ut nå Nei, men de kaller meg for Silver Fox Jeg vet ikke hva det betyr Men det sounds sexy How you doing?